skrekkdronninga fra Flisa? Trysilskogens Bloody Mary? Campinglivets Dracula? Og hvem var det som var fyrstesidestoff i hele sammenheng? Yeah! Hår morgen fra mai til august sveiva i gang propellen, slo ut dobbeltdekkeren og egla hår eneste sump og myr fra Kongsvinger til Røros. Og folk skreik, og Dagsrevyen rapporterte: nå skal det tas! De tørra elver og spikra att brønner. De pøste på oss tonnevis av spray og kjemikalier og gnei denne klissete myggstiften både her og der. Men hvem var det som satt under ei røte i bordplanken med propellen i ro og venta til den verste lukta skulle gi seg? Yeah! Rasens tøffeste utskudd! Eneste myggjævel sønna for Dovre med blodprosent til 99. Født med styrthjelm og vernesko og med en spesial radar som varsler ei buddeierumpe på 2 mils avstand. Men tru nå for all del gitt at de har sett kjeften i alt som blir seg. Å nei takk, sånn. De har nemlig ambisjoner i. Ambisjoner om å se at Flisa neste sommer også. Og da liten var selektiv. Jeg så bare på systemi. Hun skrudde brodden ned i en dritfull tyroler utenfor et motel opp og ned spennu. Etterpå flaug jeg ring i 2 timer, og så gikk jeg rett tilbake. Ja, og så svigerinna min i Oslo. Hun knakk redskapen sin tvertna hun i et stormangrep på en Kåre Willoch. Men det var for litt når henne har ventet helt så tørr som henne. Ja, og det er også denne gærne helvsystemiddag. Hun myggfrid. Hun fikk rota seg inn i en nudistleir oppe i Østerdalen. 33 stikk på 4 dager, og det var visst rekord opp med den der gang. Men så flaug jeg inn i et telt der det lå en diger nudistmann på ryggen og kvilte. Og så sette han seg på teltstanga for å stelle brodden sin. Men det var det siste du gjorde. Det var ikke noe teltstang i det teltet. Men noen var det som tok det rolig og forsiktig og så seg ut der bleik seg i ferierump inn i henne. Noen var det som ventet til kvelden kom og som stille opp. Den sette seg i naken på sportsfiskeren akkurat i det laksen beit. Åken var det som sette alle krefter til og forsvengt som en konkord akkurat i det dagblad suste mot vindusposten. Yeah! Så vi ses nok til neste sommer, og vi! Nei, men nå må nok jeg skune meg hjem. Jeg skal nemlig bort og spille kort med venninnen. Siste stund!